har litt igjen, men fine farger, det var det. Munch! God dag, herr Munch. Munch! Doktor, maleren sinnssyk. Har han fått seg noe arbeid her nå? Funnet seg et yrke? Ja, han skal bli kunstner. Maler. Edvard, I'm afraid we got some bad news. We need to close the exhibition. Why? They don't think these paintings are ready. Well, that's my choice, isn't it? Vom Reichskommissar, einer der größten Künstler Europas, hat gesagt. Kan forsøke å finne et hjemmested til bildene? Det tusenvis av dem steder. De besøkes et stort geni. Nå skal de jo lære å håndtere dets kraft. Jeg synes bare ikke du driver så mye med det. Han er forelsket. Det må du passe for, Munch. De har jo vært forelsket en gang, de også. You don't know anything about me! Hva er mitt kall? Jeg maler.